Andreplassen i NM mot andreplassen amatør VT Tour 2022. CTP hull 1 på S-dagen. Vi ses videre. Det kaster to disker hver her, så jeg kanskje ikke noe favoritt. Første disker min, rett i OB. Vanskelig hull. Markus går for en putter. Ja. Ja, jeg skriver helt inn til kurv. Ligger på 5-6 meter. Da må jeg sette den her nærmere. Jeg går OB igjen. Da er det skjermøret etappe for Markus, som legger den også helt inn til kurv. Og bare for å være helt sikker på at den vinner, pang, birdie.